Velkommen til learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn, med Silvia Seres og venner. Hei og velkommen tilbake til Learn Fundamentals i hybride arbeidsmetoder. Gjesten min i dag Nils Bredemo, som sjefsforsker ved SINTEF. I den første delen snakket vi om introduksjon til tema, og nå skal vi snakke om noen av Nils sine favoritteksempler. Hvis jeg skal oppsummere veldig kort, Nils, det jeg har lært i vår første samtale, så viser både forskning og praksis at hybride arbeidsmetoder har kommet for å bli, og det viser seg også, både i forskning og i praksis, at det de bedriftene og organisasjonene som finner ut av dette her på en mest effektiv måte, som også kommer til å være de mest attraktive arbeidsgivere fremover. Det noe mer vi burde si oppsummeringsvis om temaet? Nei, jeg tenker at så det veldig godt der, at det kommet for å bli, men så vet vi ikke helt hvordan det blir, og det har jo litt med at vi må eksperimentere, som vi også snakket mye om i forrige sesjon. Og så vet vi at det har kommet en del masse ny teknologi de to siste årene som har blitt mye bedre, men det tror jeg bare starten. Vi har bare sett helt starten på dette med nye teknologier og nye arbeidsformer. Så det tror jeg kommer til å endre seg også enda mer de neste årene egentlig. Jeg må spørre deg litt mer om det. Når du snakker om nye teknologier, da tenker du sånne ting som Teams og Zoom og Whereby, som vi bruker for å møtes digitalt, og så er det kanskje noe for å dele dokumenter, eller hva er det store som vi forventer av teknologien i forhold til hybride arbeidsmetoder? Blant annet sånne systemer som Slack, som mange har begynt å plukke opp, som sånn chat-verktøy, hvor du kan ha egne kanaler for ulike typer samtaler, som gjør det på en måte enkelt å komme i kontakt med folk og enkelt å finne fram til folk, hvor du har et nettverk som gjenspeiles gjerne i det arbeidser de du jobber sammen med, de er også på disse plattformene, sånn at du får lett tilgang til det. Men så ser vi også at du trenger løsninger som gjør det enkelt å kommunisere på tvers av organisasjoner, for det er veldig viktig å kommunisere effektivt internt med chat, Teams, Zoom og så videre, men så må det også kunne fungere på tvers da, av organisasjoner. Derfor må du ofte bruke flere typer verktøy, og det er litt mer utfordrende. Da. Du må på en måte, avhengig av hvem du samarbeider med og hvilken oppgave du løser, så må du ha teknologi som er tilpasset det. Og så, som du sa, så er det skyløsninger i forhold til dokumentet som gjør det også mer effektivt å kunne jobbe sammen. For det er jo egentlig det vi snakker om, egentlig, hvordan jobbe effektivt sammen. Og da må vi ha løsninger for kommunikasjon, koordinering, artefakter, altså det du skal lage, og så videre. Vi snakket da om verktøy for kommunikasjon. Der er det Teams, Zoom, chat og så videre. Vi snakket om verktøy for koordinering. Der nevnte du Slack. Det finnes ganske mange verktøy som jeg kjenner som en IT-utvikler. Da. Men du sier at dette her begynner å bli mainstream nå, i forhold til måten man samarbeider på. Og så finnes det også infrastrukturløsninger med skyen, som er både sikre og veldig delingsvennlige med gode tilgangsrettigheter, og det er dette bedrifter nå må sørge for at de har på plass. Vi burde kanskje skynde oss også litt grann med å få folk til å være effektive med disse verktøy. Finnes det noe sted hvor man kan gå og lære dette her, eller hvordan kan bedrifter hjelpe folk i gang med dette? Jeg tenker at det enkleste og beste er å la folk få eksperimentere litt selv, og så er det i alle bedrifter er det noen som plukker opp verktøy og finner ut av hvordan de skal brukes. Og så spres det videre ved at man snakker med de eller de deler kunnskap. Så det at man lar folk få teste ut og plukke opp det nye, eksperimentere med de og så la det spre seg, det tror vi er smart. Og ikke være for opptatt av å standardisere. Det er viktig at folk bruker de samme tingene, hvis ikke så er det vanskelig å kommunisere. Men det skjer så mye at vi er nødt til også her så må vi eksperimentere og finne ut og teste ut. Og det finnes uendelig med løsninger.
utfordringen ofte at det kanskje noen sikkerhetsrisiko rundt noen av løsningene, så her må man jobbe tett med de som også står og passer på de tingene i bedriftene. Man må ikke bare kaste seg på alt uten å ta en vurdering. Det kan bli skjebnesvangert. Ja. Men du, Nils, du har jobbet med ganske mange bedrifter, og noen bedrifter jobber du tettere med enn andre. Ser du noen som er spesielt fremoverlente i å utforske tema, og som har noen spennende læringspunkter? Ja, de som av de norske bedriftene så jeg jobbet tettest med Sparebank 1 Utvikling og Storebrand. Og jeg tenker at det som interessant med de at de har vært veldig opptatt av å finne ut av... altså først så har de jo tidlig skjønt at i motsetning til en del andre, at som sa at vi skal tilbake til den nye normalen, så har vel, som gjerne betyr at vi skal tilbake til noe vi holdt på med før, for mange, så har de skjønt at vi skal tilbake til noe som bedre. Og i søken etter dette nye bedre, så har de vært veldig dyktige til å samle inn masse data om hvordan folk har det, hva som fungerer, hva som ikke fungerer, snakke med andre bedrifter, og være veldig åpen da, i forhold til at dette vet vi ikke helt, men vi setter ned en arbeidsgruppe som på en måte samler masse data, og så jobber vi ut noen ideer, prinsipper, for hvordan vi ønsker å ha det. Og så vet vi også at vi vet ikke helt, så vi nødt til å eksperimentere. Eksperimentering er noe som de tror veldig på. Og så tenker jeg det som også felles for disse to at det skal gjøre det attraktivt å komme på jobb. Og det det at kontoret skal være et bra sted, hvor man skal være og jobbe, og så skal man ha fleksibilitet. Men i stedet for å tvinge folk tilbake, så skal man gjøre det mer attraktivt, ha et godt tilbud. Som gjør at både på gjennom opppussing, eventer, oppmerksomhet rundt det å være på kontoret og så videre. Det tror vi fungerer, og det ser vi fungerer bra. Av og til, så altså vi i Learn har jobbet hjemmefra egentlig helt fra starten av selskapet, og så har det vært mye sånn kafékontor og etter hvert co-working spaces av type mesh. Men noen av de tingene som jeg misunner mest min mann som jobber i en større bedrift er kantina og lunchen. Og bare det at man kommer seg ut av sitt eget kjøleskap og ut av sitt eget hode da. Det er sånne ting kanskje man skal tenke litt mer i. Altså disse felles fysiske kontormuligheter, det er det sosiale og det som er felles som er sentralt, eller? Absolutt, og Storebrand har jo da sin, for eksempel sin Storebrand tirsdag, hvor de gjør litt sånn gjør litt spesielle ting på tirsdager, blant annet også bedre mat i kantina, og bedre kaffe, pop-up stores og så videre. For å sette litt ekstra sjung rundt den tirsdagen da. Og de har også oppgradert kantina si. Betraktelig sånn at det også et sted hvor man kan sitte og jobbe og være og tenker at det et fint, dette en plass vi må bruke mer enn bare når folk skal spise mat. Det vel en tanke som de har som har blitt viktig for de da. Og det med å også oppruste fellesarealet, det har vært viktig for begge selskapene her egentlig, hvor de har gjort grep for å få det til å bli et disse stedene hvor man møtes, de kjempeviktige, og da må de være et sted folk har lyst til å være. Det jeg tenker på når jeg hører deg snakke nå at det vi kanskje trenger alle sammen å skape et veldig godt sted hjemme, hvor det godt å være alene, altså at man slipper å sitte på kjøkkenet og prøver å jobbe og dermed ødelegge for flyten i familien, altså et lite kontor for hver og en av oss. Og samtidig at man skal gjøre det motsatte på jobben, hvor det skal være steder hvor du kan sette deg ned og jobbe i fred selvfølgelig, men enda viktigere så skal det være steder som gode å være når du skal jobbe sammen, eller bare være sammen. Mm. Jeg tror det viktig, men som du sa, det viktig at man også kan kunne konsentrere seg på jobben. For hvis ikke, så vil det ekskludere folk. Hvis du ikke kan gjøre konsentrert arbeid på jobben, så må du da sitte hjemme, og så må du huske på at det ikke alle som har en mulighet til å ha et eget kontor.
Spesielt yngre som kanskje sitter i et mindre leilighet, så det ikke så veldig ålreit å sitte hjemme og jobbe. Det typisk de med større hus, hvor dette og erfarne folk som på en måte har en fordel da, gjennom å kunne på en måte skaffe seg et kjempefint kontor hjemme. Og så kan de bruke kontoret, altså det fysiske kontoret til selskapet, som de ønsker det da. Men vi tror da at du må egentlig tilby all type arbeid fra kontoret, hvis ikke så blir det ikke attraktivt. Og hvis, det ser vi også at det har blitt mer Teams-møter, det har blitt mer digitale møter, og hvis ikke kontoret er et sted å ha digitale møter på, fordi det ikke er kapasitet eller det er vanskelig, du sitter i åpent landskap, så sitter folk hjemme, og da pushes de hjem. I stedet for å kunne være på kontoret, som kunne vært en løsning. Når det sagt, da, så det sånn at det veldig tydelig i vårt materiale, at de som har, hvis du har en hel møtedag på Teams, så det finere å sitte hjemme enn å være på kontoret. Da det mindre stress. Men Nils, begynner det å dukke opp noen arkitektoniske prinsipper her på hvordan disse kontorene burde egentlig rigges om? Altså, jeg hører deg snakke om gode fellesarealer. Jeg hører deg snakke om åpne landskap i kombinasjon med sånne hotspots som cellekontorer, kanskje. Det blir ikke sånn at det blir en lang korridor og masse enkeltmannskontorer langs den korridoren fremover. Nei, vi forskere har det. Så vi jo heldige, for vi har jo alltid hatt motstand mot å sitte i åpent landskap. Så vi nå har vi en perfekt verden, hvor vi både har sosiale zoner og mulighet til å trekke seg tilbake. Men det har jo ikke alle muligheten til, da. Ikke sant? Hva det som, hvordan det kommer til å se ut, det man litt usikker på. Men det vi ser at du må kunne ha områder hvor du kan være kreativ, møtes fysisk og treffe hverandre, og så må du kunne ha konsentrert arbeid i en stille zone uten avbrudd. Kjempeviktig. Men så ser vi også at vi trenger litt sånn fleksibilitet, da, for at man skal gjøre nye ting med nye folk, kanskje samarbeide på tvers og så videre, og da, hvor skal man da være? Og noen selskaper tenker da at ok, kanskje kontoret vårt litt mindre, kanskje? Og så har vi, noen kontorer, kanskje her eller et annet sted, hvor vi har økt felles arbeidsplasser med andre, som kan være en løsning. Og så vi noe hjemme, for vi vet at vi kommer til å være noe hjemme også. Og det å finne ut av den mixen der, det det som blir det spennende fremover, egentlig. Og der det ikke helt gitt hva som den beste løsningen. Og det kommer jo selvsagt an på hvor du er, hva du gjør, og hvem du har som jobber i ditt selskap, hva de ønsker. For folk ønsker forskjellige ting. Jeg må fortelle deg min favoritteksempel. Det to her, og jeg snakket om dem tidligere i Learn. Det ene mitt kontor i Oxford. Jeg studerte doktorgraden min, var der, og jeg satt i et buggent, mørkt, skittent kjellerkontor sammen med 7 andre, og det var det beste arbeidsstedet jeg har hatt i hele mitt liv. Og det har noe med hvordan vi klarte egentlig å gå inn i hvert vårt eget hode. Satt mye med en sånn headset når jeg måtte skrive og konsentrere meg, men det var alltid mulig å gå til neste mann og rive av headsetet og si at nå må jeg ha litt hjelp, nå blir jeg crazy. Ikke sant? Nå har jeg holdt på med dette teoremet i 5 dager, eller ikke sant? Og det det der spirit of team som vi klarte å skape der, som jeg ikke vet hva kommer av. Og så var jeg i Silicon Valley, i det som den gang het DEC SRC, altså Digital Equipment Corporation sin Systems Research Center. Og der var det noen cellekontorer, mye sånne 8-manns kontorer, og en veldig god kantine. Med litt sånn både sunt og usunt, og sukker og ikke sukker, og poenget der var at det var en kjempestor boks med Legoer, og det var liksom, jeg kom dit og tenkte på at dette her supersmarte folk med masse doktorgrader, hvorfor sitter de her med Lego? Men de startet med dette sosiale på jobb lenge før Google, ikke sant, og de andre. Det som fascinerte meg er at overalt du gikk så var det noen whiteboards. Og overalt, jeg mener inni doen, var det whiteboards på veggen. Ikke sant? Og det er et eller annet med at bygget kan inspirere deg til samarbeid, hvis det gjøres på en måte som passer det du jobber med. Da. Hvor folk
kunde liksom bara komma förbi varandra I gangen och de skulle egentligen snacka om hiketuren de hade förra helg men de endte upp med att lösa varandras problem. Och jag syns det var så fascinerande att man kom på kontoret för att samarbeta, inte för att arbeta. Ja, det det mange som snakker om, og veldig mange som opptatt av det. Og så må man finne ut av hva betyr det for oss da, det at vi skal kunne være på kontoret og samarbeide egentlig. Og ja, et sånn type grep man gjør da, jo da skape et fint sted å være, et fint sted å jobbe hvor du treffer folk, og, at, og også kanskje styre litt de dagene vi på kontoret, at man ikke sitter I for mye digitale møter, for da man jo ikke tilgjengelig for akkurat sånn type samhandling da. Og dette, dette tilfeldige. Så dette en sånn dilemma, hvor du skal på en måte kunne, du skal både kunne gjøre jobben din, og jobbe konsentrert, som du snakket om, og så skal du også være I en, kanskje har, det behov for at man jobber sammen med litt sånn kreativt. Og hvordan det funker, skal være, det vanskelig. Så her må vi igjen teste ut. Så vet du at det forskjell mellom mennesker, for noen jo, sånn at de trenger veldig sånn tydelig konsentrert avgrenset tid mens andre vil bli gjerne forstyrret hele tiden og så jo ofte I team så det ofte kanskje begge deler da begge gruppene både de som sitter trenger konsentrert tid mer da enn andre og så kan det være litt vanskelig hvis man ikke diskuterer dette, finner ut av det hva som riktig for oss for folk har liksom forskjellig toleranse for avbrudd, støy og så videre Det kanskje noe med introverter og ekstroverter også? Kanskje, eller kanskje ikke. I hvert fall så tror jeg det en sånn misforståelse at du tenker at introverter liker seg mer av hjemme alene. Jeg tror ikke nødvendigvis det. Introverter, I hvert fall de som sier at de det, og vi har snakket med, de sier også at de trenger jo de andre, de kjenner. Selv om de absolutt opptatt av å ha tid, egen tid til å sitte og fokusere. Men det ikke sånn at introverter tror jeg nødvendigvis trives så veldig mye bedre på hjemmekontoret enn den andre gruppa da. Men det, ja, det kunne også vært veldig kult å forske litt mer på. Du Nils, når dere jobber sammen, dette litt sånn living lab egentlig dere driver med nå I disse bedrifter, hvor mye lærer de fra hverandre, og hvor mye lærer de fra Silicon Valley eller Kina, eller finns det noe internasjonalt som man kan dra inn? Jeg tenker at de prøver å lære det for oss, ja. I hvert fall så ser vi det at vi har jo forsket veldig mye på sånn smidige metoder, samhandling, noe med team og sånn, og jeg ser at det på en måte ting som blir bare viktigere og viktigere, og der ligger Norge langt foran. Vi har veldig høy adopsjonsrate på metoder, teknikker rundt det, da. Men så det jo alltid noen som mer innovative der ute, og det skrives masse blogger, det skrives artikler og så videre, og det føler jeg at det plukkes opp hos norske firmaer. Og gjerne de som interessert, og så spres det fort internt I firmaene. Og så det viktig å diskutere mellom firmaer. Det først da man egentlig skjønner hva som greia hos oss, og hvilken type kulturpraksis vi har. Og så det viktig at man deler ting gjennom sine nettverk. Om det faglige eller konferanser eller faglige nettverk, konferanser eller andre typer nettverk, det tror jeg viktig da. Jeg har hørt bedriftsledere si at nå vi så sliten av korona, så nå orker vi ikke innovasjon en liten stund. Nå må vi bare liksom få samlet oss igjen. Men det det ikke tid til. Så hvordan balanserer man behovet for å levere fortsatt på det vi lever av, ikke sant? Og alle den her innovasjonen, både på ledelse og på det man leverer på. Ja, for det veldig viktig faktisk å ha tid til å reflektere og tid til å sette seg ned, tenke, vurdere og så videre. Og det har nok blitt litt, kanskje litt mindre av den tiden, siste tida. Vi ser at folk, det veldig tydelig I våre tall, at folk jobber mer. Har økt arbeidsmengden. Og vi ser også at det strekt arbeidsdagen, sånn at vi før hadde aldri møte for ni, så har folk mer møte for ni, fordi at man tilgjengelig, rett og slett. Det tenker jeg ikke bra, da, at man fyller opp tiden med mer aktivitet, og gjerne går da det utover tiden til læring, refleksjon,
og så videre. Så det må vi passe på. Og da tenker jeg sånn som Google har gjort det, og masse andre selskaper, Spotify også har den type ordninger. Sparebank 1 utvikling har 20% tid til læring. Hvor det egne Sparebank 1 utvikling har fagdag som en greie for sine ansatte. Det er en dag I uka hvor de som satt av til læring, utvikling, kursing og så videre. Jeg har nylig også hørt på lederne fra Helpforsikring snakke om det hybride arbeidslivet, og jeg synes det veldig spennende, de veldig fremoverlente. Nå har de veldig ung arbeids, også gjennomsnittlig alder, blant sine advokater, men det virker som om de føler litt sånn no rules rulebook fra Netflix, hvor det fullstendig tillitsbasert og ekstremt fleksibelt. Hvor lett det å innføre sånne ekstreme fleksibilitetsgreier I de fleste norske bedrifter? Altså, det noen fagforeninger som også skal involveres her og så videre. Og det, altså, hvordan rigger man det til regulatorisk og juridisk? Jeg tror jo at du nødvendigvis ikke trenger så mye reguleringer og så videre. Altså det vi vet, det kommer jo en forskrift, og sannsynligvis må man ha avtaler, men akkurat der vi ikke akkurat nå. Myndigheten jo litt trege, kan man jo si. Det vel flere som påpeker det akkurat nå, at det går litt sent med å få på plass en del av disse kravene. Men jeg tenker at det også på en måte definere så få regler som mulig, ja. Og kanskje prinsipper, dilemmaer, hva som passer for deg, det tror jeg viktigere kanskje enn at man skal prøve å regulere dette veldig ovenfra. Igjen så det avhengig av, vi tenker at en praksis styres best av de som gjør praksisen, og der må de finne ut av det selv. Jeg tror at det et prinsipp som funker best, og vi vet at det fungerer godt I den nordiske norske modellen, hvor vi snakker sammen, hvor ledere, arbeidstakerorganisasjoner og de ansatte har dialog. Da finner man gode løsninger. Men det må brukes litt tid på da. Man må sette av tid til det. Det kanskje det viktigste. Og så ikke tenke at det noen som skal komme med løsningen. Dette må man gjøre sammen. Men der jeg veldig opptatt. Jeg synes det utrolig fin formulering av dette her, at man ikke skal gå på funksjonelle regler og regulering, men at man skal snakke om prinsipper og dilemmaer, og at det må skje via dialog. Men vi så det når vi trodde at korona var over, at ja, vi skal snakke om dette her, men nå må vi liksom bare få puste litt. Ikke sant? Og har du, tror jeg, et sånn 6 måneders vindu før ting blir litt til gjennom de facto praksis, uten at vi har kanskje styrt det I den retningen som best på Norge og norsk arbeidskultur. Tror du det haster å få til en prinsipiell forståelse av dette her? Om det haster, det et interessant. Altså, det vi ser igjen nå, da, nå det jo igjen nedstengning. Jeg tror nok at altså det usikkert hvordan det blir fremover også. Bare sånn en liten refleksjon rundt at nå stenges det ned igjen, så tror jeg at de selskapene som har hatt fleksibilitet, jeg tror de har hatt det litt enklere nå. For det har vært, for da har folk og grupper og team og individer funnet ut hva som funker best for de selv da. I stedet for at de må vente på at noen sier at nå skal vi tilbake på hjemmekontoret, eller nå skal vi tilbake på kontoret. For det er ikke sånn at, det jo sånn treghet I systemene. Så hvis du delegerer det lavt, så responderer systemet raskere da. Og jeg tenker at, igjen da, at vi må fortsette å eksperimentere og finne ut av det, hva som funker for oss egentlig. Og så kanskje bruke enda litt mer tid, for at det tidsvinduet vi hadde I høst var ikke så veldig langt. Så ser vi at det litt treghet hos folk, fordi at når vi så på hva folk ønsket å gjøre, så ønsket mange å være mye på kontoret, men I praksis så var det ikke så mange tilbake. Når vi så på hvorfor, så var det
for eksempel dette med at det var trøblete med kollektivtransport, lang reisevei, vi hadde ikke tilpasset kontoret til en digital møtehverdag. Altså masse grunner da, til at folk ikke kom tilbake så mye som de ønsket. Sånn at vi nødt til å, i hvert fall før vi lander noen ting, så må vi må ting stabilisere seg litt mer, og så må bedriftene få investert i infrastruktur, finne ut av dette med reisevei, og så videre. Dette ting som treghet i samfunnet egentlig, og i bedriftene som gjør at hvordan dette kommer til å bli, det vet vi ikke helt ennå. Du, vi skal gå tilbake til dette her med de største dilemmaene og prøve å utlede noen prinsipper, men før det så må jeg spille inn et lite eksempel helt utenfor det space vi snakker om, og det skole. Og norsk skole var egentlig utrolig effektiv til å skru på digital skole og undervisning når de fikk beskjed om det forrige gang. Men det som jeg ikke helt forstod var at når korona var over, og likevel så var noen barn syke, for eksempel, så var det ikke lenger mulig å få den der fleksible, hybride undervisningen. Og jeg tror det har mye med at man tenkte at nei, det er ikke bra for barna. Barna må være sammen og leke i friminuttet, og det sosiale er kjempeviktig. Men det er en del barn som hadde hatt det bedre hvis de hadde fått lov til å følge undervisningen med majoriteten i klassen i fysiske. Så jeg hadde inntrykk at vi kastet litt babyen ut med badevannet når korona var over, fordi da sa vi at når det er over, endelig vi har overlevd, nå går vi tilbake til sånn som det var. Og det er egentlig litt det jeg er redd for med arbeidsplasser også. Så hva er det viktigste vi må sørge for at det finnes i disse nye, fleksible arbeidsplasser fremover? Jeg tror at forskjellen da, fra elever og versus arbeidstaker er at en arbeidstaker vil jo slutte hvis han ikke har finnet seg en jobb, hvis han har muligheten til det. Så at det blir liksom... det er et litt annet, og det tror jeg mange bedrifter er veldig redde for nå, hvis ikke det ligger til rett for at arbeidstakeren er fornøyd, så vil personen finne seg en jobb, for det lettere i dag, kanskje, for at du ikke trenger å bo så nærme jobben. Og så det mange som tenker på det samtidig, egentlig. Sånn at, men så hva skal man da gjøre da? Og da tenker jeg at arbeidsgiver er nødt til å legge til rette for et bra støtte. Det ser vi jo både Sparebank 1 Utvikling og Storebrand også, ligger til rette for at man kan få et bra kontor hjemme. Man anerkjenner det, og det støtter man. Og så gjør man det attraktivt å være på kontoret, hvor du treffer kollegaene dine, og så har man, så prøver man å styrke det sosiale også, sånn at samholdet blir godt. Og ikke minst da, så ser man også på liksom, dette med autonomi, som en nøkkel, at folk får finne ut av ting selv, at det blir kanskje bare enda viktigere. Hvordan de skal jobbe, og også ser vi litt på oppgavene. Altså hvis du sitter, og det ser vi jo veldig mange når vi intervjuer folk under pandemien, så har de snakket veldig mye om at de som trives i hvert fall, at de har hatt veldig meningsfylte oppgaver. Da. At det er oppgaver som gir mening for de, som betyr noe for samfunnet, eller for virksomheten, eller for de selv. Da. Så oppgaven blir viktig for å gjøre det attraktivt. Jeg har skrevet ned 5 veldig gode tips. Jeg skal bare lese dem opp. Det ene, altså i forhold til hvordan arbeidsgivere skal tilpasse seg den hybride fremtiden. Det første er å egentlig hjelpe folk å tilrettelegge at de har et godt hjemmekontor og definere selv hva dette her betyr. Det andre er at det skal være attraktivt å komme på jobb. Og opplevelsen av det arbeidet du gjør på jobb bør kanskje være annerledes enn det du gjør hjemme også. Liksom. Så må det tilrettelegges for det sosiale, det må tilrettelegges for autonomi. Og der snakker vi kanskje om tight, loose, tight, eller andre ledelsesmekanismer. Og så sørge for at folk, det er ikke alle som kan definere sine egne arbeidsoppgaver, men alle må forstå hvorfor de er meningsfulle og viktige. Ikke sant? Så det er det der forståelsen av hvordan sitt eget innsats skaper relevant samfunnseffekt. Gode tips. Nei, jeg tenker også at alle kan ikke velge selv, da. Men alle kan spørres og involveres og ha en dialog rundt det. For det er jo først når du egentlig snakker om en arbeidsoppgave, du egentlig skjønner den. De verste eksemplene er når ledere tenker at de har skjønt det og gir oppgaver videre som ikke er forstått. Og så kommer de tilbake etterpå og får noe helt annet, og så kommer det en negativ respons da. I stedet for
og stille seg spørsmålet hvorfor forsto man ikke hvor vi skulle. Der det lett å bare tenke at vi overleverer oppgaver da, på en eller annen måte, og det forstått på den andre siden. Dette vanskelig, og enda vanskeligere I det digitale enn I det fysiske. Da har jeg notert meg enda et råd, og det at du skal involvere alle. Vi bør også kanskje sette opp poenget med å eksperimentere seg frem, men jobbe ganske konkret I stedet for alt for høy nivå. Da. Men jeg har også hørt deg snakke om viktigheten av kulturen, altså visjonen på arbeidsplassen. Fordi når vi snakker om tillitsledelse, når vi snakker om tillit under ansvar, når vi snakker om satsning på ansatte, når vi snakker om at vi skal fortsatt være der for kundene våre, selv om vi digitale. Også, dette har veldig mye med de verdiene som til nå har stått på en eller annen vegg. Og så har vi ikke helt husket hvilke fire ord det men det var fire veldig fine ord. Men nå leves de I praksis. Altså, kan du si to ord om viktigheten av kultur, bedriftskultur? Ja, jeg tenker at kultur og praksis henger godt sammen da. Sånn at du den praksis, altså det du gjør da, hvordan du gjør det, det henger sammen med kulturen din da. Så hvis du tenker på at du tror på frihet og autonomi da, men ikke har autonomi I teamet ditt, eller at du sier at vi skal jobbe smidig, agilt, men I team, altså I vår organisasjon, men lederne fortsatt holder på med som plandreven tilnærming, så får de en annen kultur. Ok, så det var kultur og praksis. Jeg tror jo på at derfor så tror jeg også at kulturen du får sterke lokale kulturer rundt I team og sånn, og det tenker jeg bra. Så ikke det noe konflikt med liksom, bedriftens kultur nødvendigvis, men det må man være litt bevisst da. Hva det som viktig for oss I denne bedriften, og tid til å diskutere det? Og det tror jeg kanskje enda viktigere nå enn før, at man har tid til å snakke om hvorfor eksisterer vi, hva vårt formål, hva våre verdier og så videre. Og vi vet I hvert fall at det ikke fungerer godt at det kommer noen utenifra og presenterer hva som viktig for oss. Da tar folk avstand fra det. Så kanskje litt mer krevende, for at vi vet at det krevende å jobbe med disse tingene, og spesielt kanskje når folk sitter hver for seg. Da. Men jeg tror ikke, jeg får ofte et spørsmål, vi må jo treffes, fordi at vi må jo passe på at kulturen ikke blir dårligere. Når jeg da stiller det spørsmålet tilbake til disse lederne, liksom, men jobbet dere med kulturen før pandemien, så det veldig få som sier at de gjorde det. Sånn at jeg tror ikke det bare å være sammen bygger en kultur. Du må faktisk investere tid og energi I det. Og det samme om du fysisk sammen eller mer spredt I en mer hybrid hverdag. Du må leve kulturen. Du må vise det gjennom det du gjør. Det egentlig en veldig god forklaring. Du må vise det gjennom det du gjør. Hvis du har noen verdier I prinsipper, og så gjør du noe annet I praksis, hvis du driver med rapportering eller veldig sånn plandreven tilnærming, så får du ikke kanskje en innovativ kulturen som du egentlig ønsker. Da. Kjempeflott. Hvis vi går tilbake til de to eksemplene vi startet med, Nils, og bare sånn oppsummeringsvis i denne runden. Både Sparbank 1 og Storebrand eksempler på selskaper som har gjort noe for å lykkes med det hybride arbeidet. Veldig kort, hvorfor mener du at de lykkes? Jeg tenker at det viktigste at de har skjønt at det ikke skal tilbake til der de var, og så de satt av den tiden til eksperimentering, og så de gitt rammene til å eksperimentere og finne ut av det. Så ikke sånn at alt enkelt hos de heller. De har masse problemer, men de jobber med de problemene, da, I stedet for å på en måte forklare, sette retningslinjer og styre folk, så har de tatt seg tid til å
rett og slett eksperimentere og samle inn data og se på hva som skal til for at folk trives og få en effektiv arbeidshverdag. Og så tenker jeg at dette prinsippet med å gjøre det attraktivt å komme i stedet for å styre når folk skal komme, jeg tenker at det funker. For vi ser at det er veldig få, altså mange ledere snakker om at vi må jo fange opp de som bare vil være hjemme, de må vi styre tilbake. Det er ofte bare 3-4%, og jeg tenker at det blir feil å lage retningslinjer som skal fange opp 4%, da får det 96% som blir veldig misfornøyde. Så jeg tenker at det prinsippet da, om at de lager noe som de fleste allikevel vil ha, og så prøver å eksperimentere seg fram til gode løsninger og praksiser, det tenker jeg er suksessoppskriften her. Tusen takk for enda en veldig inspirerende og lærerik samtale. Om noen minutter så fortsetter vi med verktøyskasse. Takk. Du har nå lyttet til en podcast fra learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn. Nå kan du også få et læringssertifikat for å lytte til denne podcasten på vårt online-universitet learn.university.